Jeg har et spørsmål til politikerne i Norge. Når tid har dere tenkt å løfte de uføre ut av fattigdommen? Ja, Marie Sneve Martinussen. Så det er et utrolig godt spørsmål, for det er noe med kriseforståelsen som ikke er på plass blant folk som har makt i Norge. Vi har det altså sånn at hvis folk er uheldige og blir ufør og har hatt litt lav inntekt fra før av, så blir de i dag fattige. Rødt mener at de må få opp minstestønaden til hvert fall over fattigdomsgrensa. Det høres egentlig ikke noe flott ut i det hele tatt, men det er altså sånn at det er en lang vei opp til fattigdomsgrensa for mange i dag.